Ja, hvordan formen i dag? Nei, jeg føler det ser veldig bra ut, så du får jo fort svar, men jeg gleder meg og er litt spent. Det er lenge siden topplasseringen har vært for deg. Hva tenker du den kommer i dag, eller? Det har ikke vært feil det, altså. Det er kanskje i morgen jeg har størst forhåpning om å vise meg fram, men klassisk sprint var jo en av mine beste øvelser før, så jeg håper jeg kan vise god form og overraske litt. Med tanke på VM-uttaket da, hvor sikker føler du deg der? Nei, veldig lite sikker. Jeg må vise god form og ta litt tilbake i vanlig form etter viruset, og det håper jeg og det tror jeg, men det vet du aldri. Lykke til. Takk.